Så, kan jeg flytte de der greiene dine opp her nå? Kull og sånn. Du kan føte kull, men ikke smelter han da. Han er fortsatt opptatt i 6 minutter til. Ja da. Faktisk, ja. Få dem bort. Da får du også fylle dem opp med V. Ja, det er problemet. Fikk jeg ikke tilbake stein fra dem? Hente stein. Ja, der var den. Der er dem. Og så de smelterne etterpå. Ikke bare det, men det er en sånn masse metal i seg, så jeg må nesten stå i nærheten av det her. Mange ganger så tar vi med oss ting som veier for mye. Jeg trodde de skulle være i nærheten av smelterne. Mer i nærheten av her, så vi har Fortune. Ja. Jeg skal flytte på denne her også etterpå da. Bare sånn den her for eksempel. Ja. Få den vekk fra huset også. Vi må lage en landsby nå. En ordentlig landsby. Ja, vi får jo... ordentlig hovedhus. Så. Ja. Denne, jeg har masse planer her. Greit at det ikke koster deg noen steder nå. Kan jeg flytte denne og disse grønne her nå? Ja, da bare husk at vi må få ut alt igjen nå. Se for eksempel her, den bellowsen. Må stå ved siden av forsen. Jeg husker jo ikke alt dette igjen. Kan ikke du klare å sette dem sånn fint til siden av hverandre igjen? Nei. Nei? Jeg har til og med satt ting på baksiden her, skjønner jeg, for at jeg får ikke ordentlig. Ja, men nå kan du jo sette ut de tingene først, og så bygge huset rundt. Bare for... Jeg tenker jo at det skal stå sånn som du gjør her. Bare sånn bortover. Det er planen. At jeg bare får... Jeg setter ut en workbench først. Og så den andre workbenchen, da var det. Forge. Forge, ja. Og så bare setter... Ja, ja. Ja, men jeg skal sette workbenchen. Hvorfor er det ikke rett her? Han er frekvert. Det er ikke rett. Kan jeg ha den nord også? Vent da. Nei! Men vi kan ha kull! Kull! Er det der vi først skal? Vent da, vent da. Forge.
Der. Jeg tror du har plukket opp flint. Jeg har lagt den nede der. Jeg legger den nede. Forge. Nei. Måtte det en ting imellom de to? For den så liten da. Nei, det var ikke noe mellom. Jeg hadde tatt tegning og vært ikke derfor at den var... Ja, men det passer. Stå her. Her kom det lille, ene lille problemet. Hva nå? Ta så fløtt røkelsen litt til seg fremover, og så tenning fra taket her. Røkelsen må frem? Ja, jeg har fløtt den vekk litt. Ta den bare, ta den. Jeg har ikke lagt grinding wheel, jeg tenker ned ut. Hvor går det ut fra neste da? Kanskje workbenchen ikke kan stå der eller noe sånt. Hva blir du da? Kan ikke stå der? Kanskje ikke, det kommer opp opp. Jeg har en ting til en upgrade til å sende seg ut. Så dropper du ut. Der, og det holdt akkurat ikke. Jeg mangler én i bunn. Jeg bare setter ut den da. Ja, men kanskje du må flytte alt. Det er derfor... Det så bedre ut til stå. Ja, for det blir for langt unna. Du må ikke satt den her. For langt unna? Ja. Men det sto jo tett i tett. Ja, men disse her sto på baksida. Ja, kunne du ikke bare satt dem rundt da? Det gjør ikke noe til det står bak ting, altså bare lager jeg tjukkere vegg. På veggen bygger jeg jo nå rundt hele, ikke sant? Han blir jo bare kanskje litt tjukkere da enn den er der. Det ser sånn rett ut, liksom. Skal den stå på den siden nå? Den sa over oss. Da er alt sånn. Det er alt. Jeg tror den tar litt plass.
Ja, nei, jeg får den faktisk på baksiden her. Det ikke noe problem. Ja, du... Han blir faktisk sharet når vi nærme hverandre. Han gjør det, ja. Ja, for min det klart å bruke den fortsatt, og jeg har den som takk for det. Jeg skulle jo ikke trykke på den, da. Nei. Wow. Den går jo ned I bakken. Jeg får jo bort den bakken her, da. Føltes så jævlig naket ut her. Ja, men jeg skal jo gå litt opp da. Jeg liker ikke at han går ned her, da. Sånn. Godkjent som takk. Bare bygge sånne her gulvaktige greier på hoppa, da. Jeg driver på. Sikker på hvordan... Forsen får bruke, men akkurat ikke workbenchen. Og så lager jeg et haktell utover, da. Da kommer jeg til å rase, da. Thank you.
den kista da. Ha den en annen plass. Hva er det som er oppe her? Har du ikke sett av den kista innatt her da? Kan jeg bare ha på meg alt imens? Ja, hvis det passer for deg, så er det her. Vent da, vent. Jeg har ikke noe å se. Ah, jeg trenger... Trenger... Hent 10 final til meg. Prøvde å si vent. Ja, men ta 2 sekunder å ødelegge den. 10 final. Ja. Det var mer plass. Er det større plass, eller? Ja, så da. Ja. Jeg trenger ikke å se. Se etterpå. Hvor er det? Hvor tromfyr det kan være. Det koster selvfølgelig jern, da. Så det er klart det beste å bygge nå. Det vi har nok av jern. Plassen din, skal du flytte den til et annet sted, eller skal den stå der? Da spør jeg hva planene dine er. Eller jeg har planer om å gjøre litt annet. Vi må sikkert ha en større cooking station. Vi har gryte, og vi har liksom... Skal det steke kjøtt eller ikke? Skal vi ha bare masse gryter? Det var steke kjøtt også, men... Vent nå, bonfire må jo være mer midt på, tenker jeg. Sånn ser liksom det midtpunktet av bygda.
Jeg skal ikke spørre. Nei, jeg har brukt den opp. Det er bare... Bare... Ja, da... Har du høyre klikket med hoven enda? Bytta ting, ja. Ja, pave the road. Du kan lage vei. Det har jeg ikke sett. En stein for å lage vei. Kom, kom, kom. Der, altså. Ja, bomber. Bomber du to eller tre ganger, så stemmer du.
Er du en? Hæ? Ja. Steingirl kan ha bål på seg. Ja, det sier seg selv egentlig. Ja. Det hadde vi trengt for lenge siden.